Ved NTNU gjennomføres translasjonsforskning på blant annet stenting av kransårene på hjertet, PCI, og åpen hjertekirurgi i form av bypass-operasjoner, CABG. Forskningen foregår ved at yrkesgrupper som leger, sykepleiere, fysioterapeuter og basalforskere stiller opp sammen med pasienter. Målet for denne type forskning er å forbedre pasientbehandling for det store antallet mennesker som stadig rammes av hjertesykdom, for videre å kunne forbedre livskvalitet og livslengde.